Biletid, legg meg litt nedpå. Og altså, det her en takkevideo. Det ikke spesialen, det en takkevideo, bare som for å si til dere alle sammen at jeg setter så uendelig stor pris på det. Jeg blir drittfølsom bare å snakke om det. Fordi 100 000 har liksom vært min all-time drøm. Altså, det flere måneder siden. Du kan ikke legge ut 100K-spesial nå. Du kan det faktisk ikke. Det gir null mening. Ingen går til å skjønne en dritt. Bare lag fotballvideoer som du vanligvis vant til. Liksom bare film med Nordkveld og film med Rossbakk. De vil det sikkert. Det null problem. Eller kanskje ikke. Det var viktig for meg å vise at FIFA og de virkelig tingene ikke sammen. Jeg registrerer det at han burde hans ut ekstremt på dette måten. Hva i alle dager? Ja, nei, da tror jeg de ikke var gira på å ta opp flere videoer. Da må jeg finne en alternativ 100K-spesial. Kanskje sjekke om noen av YouTube-kollegaene mine har lyst til å finne på noe gøy. Hei, Randulle, gratulerer så mye med 100 000. 100 000, det jo... Det er noe. Håll opp före hela tiden, jajamän, men sen på slutet, okej, du måste ha köpt subs eller någonting. Ah, nej. Och så ska du prata som att du är jätteglad hela tiden. Ja, det. Har slått dig! Svägar! O store YouTube-gud med over 100 000 abonnenter! Men jeg synes dessverre ikke du fortjener en dritt for det jeg har lenger navnene, og for det mye bedre enn fotball. Det hyggelig at han har fått 100 000 subs, fordi det jo vi som made you. Han fortjener jo faktisk ikke det. Jeg gleder meg til Fortnite dør, ja, fordi da dør kanalen din også. Det her forresten 100% iscensatt. Ikke ta noe av det de sier seriøst. Vi alle gode venner. Du suger! Du suger. Tenk at du har dullet 100 000 fra Bayern. Det kun en mann som jeg kan søke til i slike desperate tider. Altså, det ingen som kommer å forstå noe av denne 100K-spesialen her. Maritaker, det ikke mulighet for å gjøre noe med Rossbakk og Fredrik Nordkveld. Det ikke noe mulighet for å gjøre noe med noen andre YouTubere. Det ikke noe mulighet for å lage en fungerende 100K-spesial. Hva jeg skal gjøre? Altså, jeg vil egentlig ikke gjøre det her. Jeg beklager, Bartsøkker, jeg beklager. Planer om å inkludere meg, nei. Nei, ok, greit. Bare Nordkveld og Rossbakk og Meritsaker og... Ja, ikke meg, ok. Eskis Noreine Låsum. Du må stein ta to marken. Altså, du helt idiot, eller Meritsaker? Han forstår ikke tysk. Du må oversette. Randulle er dum. Han forstår bare engelsk og norsk. Tatovere! Ja, ok, greit da. Basically, han ville at du skal ta en tatuering. Ja, gjør det. Den 6. mai 2018. Ja, vi er på 100 000. Boom! Yes, folkens, da vi klare. Det her jeg spent på, for jeg har ikke noe på meg fra før. Ingenting. Vi skal ta det her, og jeg tror det kan gjøre vondt. Veldig vondt. Men igjen, jeg har ikke noe erfaring med tatueringer. Jeg vet at mange sier at det er vondt. Det er vondere andre steder. Jeg tror det kanskje er vondt
her, veldig vondt her. Poenget en bucketlist der datoer som har vært store I mitt liv skal stå nedover her. Og så må jeg presisere det, for det her mitt valg. Jeg vet at alle sammen som tar tatuering må si det, for mange av dere blir helt triggered av det. Dere skal ikke kjenne noen påkjenning på at dere skal gjøre det samme eller noe som helst. Men jeg velger å gjøre det, fordi jeg har hatt den innstillingen og vært veldig bevisst på at det noe jeg faktisk har lyst til å gjøre. Tror du kan gjøre det? Nå steg på musikken. Hva gjør jeg nå? Hva heter det? Sander Pygge. Hva renser du på tannet nå? Ok, da har vi fått kartverket at datum riktig. Vi venter I spenning, og vi skal ta den på tvers her. Så det blir bra. Du håper det blir bra I hvert fall. Jeg tror på det. Du klar over hvor vondt jeg kommer til å gjøre? Nei, ikke det. Ja, hvor lenge tenker du at du tar? Kvart. Oi. Tror du skulle ta liksom time eller annet? 20 minutter tar. Hæ? Ok, greit. Ja, nå skal jeg sitte veldig pent. Skal sette en ny rekord. Og da vi ferdig. Nå kan vi bare dra hjem, for det resultatet. Som de som sier at tatuering vondt, det gjør ikke noe vondt, liksom. Det ikke noe stress, det. Pulsen forholdet seg rolig. Men nå begynner stikkingen, det kan bli hjertelig. Du kan ta full sliv når du er I gang, egentlig. Skal du det? Jeg har masse på lyr. Jeg har kunder hos kollegaer av oss. I hvert fall fyren svimer, pyser på seg og dreier på seg. Og så... Deilig det nå. Nei, altså, det gikk overraskende greit. Jeg merker at det prikker mer på noen steder enn andre. Den var god, den. Holdt jeg på å si. Og god et begrep som ble brukt I ulike settinger. Litt grimase. Og der blod! Virkensyn! Det viktig å få på plass litt blod for... Jeg håper ikke jeg blir deep on the ties. Så folk vet at det ikke ja. Fake, liksom. Liker du det? Da vi I mål? Ja. Shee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 e! Nå det sånn der offisielt one of us. Nå det. Ja. Mortsett gracias. Det var strålende arbeid. Særdeles godt fornøyd. Det stødig arbeid. Der vi I mål. Det så å si akkurat sånn som jeg forventet det. Jeg spent på hvordan kommer til å utforme seg videre. Om det blir noe ytterligere dator. Men den her følte jeg måtte på plass. Da vi ferdig. Vi ferdige, og vi skal på apotek nå for å mekke noe barnanges og bepatanten. Jeg veldig godt fornøyd. Bare stikk innom. Hit på Facebook, sosiale medier. Alt ny moten. Så der har vi det, folkens. Jeg vil si tusen takk for... All støtte opp gjennom året. Det faktum at vi har passert 100.000 helt galskap. Vet det tok lang tid, og håper ikke at jeg skuffet dere. Men dere skal vite at dere med meg ut gjennom livet mitt. Jeg ville at første tatuering skulle være rett og slett en markering på et stort øyeblikk. Så av den grunn så kan vi krone denne videoen med å si tusen takk for enormt støtte. Here's to another 100.000. Og ja, som alltid som mitt navn var som du ville. Du har vært en legende. Og tuddelig.